Store Grendesenter er et nærmiljøsenter for nærområdet på Fornebu. Og det er et senter der vi har samlet skole, barneskole, en ganske stor barnehage med plass til 120 barn, idrettsanlegg, familiesenter. Og vi har jobbet hardt med å få bygd ting sammen så det skal fungere effektivt. Vi har hatt fokus på en 3S-modell, som står for samlokalisering, sambruk og samhandling. Og dette har stått veldig sentralt når vi har planlagt grendesenteret. Derfor så er alle funksjonene bygd i én bygningskropp, og vi har jobbet hardt med å trekke ut alle fellesfunksjoner og samle de sentrale funksjoner, slik at barnehagen har bare de arealene som er spesifikke til barnehagebruk, skolen har bare arealene som er spesifikke til skolebruk, og vi har samlet møtelokaler, administrasjon, skolebiblioteket er dratt ut til fellesarealet her og kan fungere som et grendebibliotek. Skolen har ikke noen egen forsamlingssal, det bruker vi flerbrukshallen og idrettshallen til. Og gjennom at vi har vært så fokusert på dette her i hele planleggingsprosessen, så har vi spart omtrent 20% arealer i forhold til om vi skulle bygd de ulike funksjonene hver for seg. Storøya Grendesenter så har vi hatt fokus på miljø og hatt miljøambisjoner hele veien. Fra oppstart av programmering, gjennom prosjektkonkurranse i å stille krav til dette her, gjennom å ha fokus på jureringen i konkurransen, gjennom oppfølging i hele byggeperioden, både fra byggherresiden og med krav til alle leverandørene våre. Det som har vært viktig for oss her er å legge til rette for de gode fysiske rammer, sånn at ungene her blir inspirert og tar vare på den flotte naturen som vi har rundt oss her, og også det å kunne lære mye om energibruk og hvordan bygg skal bygges. Jeg tror at en modell med å samlokalisere ulike funksjoner for å spare arealer vil være en riktig vei å gå for en del kommuner. Det er klart at det er de kvadratmeterne vi ikke bygger som er de mest energieffektive.